Her finnes det kanskje svar som kan redde liv i framtida. Plutselig var spanskesjuka tilbake i nyhetsbildet. Dagens koronapandemi får oss til å stille nye spørsmål som gjør at gamle pasientjournaler blir aktuelle igjen. Nå er antibiotikaresistens et økende problem. Vi kan kanskje lære noe fra den tida før vi fikk antibiotika. Og hvorfor har vi flere krefttyper nå enn før? Vi er på Tynset, og her er Norsk helsearkiv. Her samler vi pasientjournaler fra hele Norge. Vi er et nytt nasjonalt helseregister for forskning. Og pasientjournalene våre, de går over 100 år tilbake i tid. Selv har jeg bakgrunn fra Rikshospitalet før jeg begynte her ved helsearkivet. I mer enn 15 år har jeg forsket på hjertetransplanterte pasienter, og derfor så har jeg personlig interesse til å se på dødsårsaker hos alle de transplanterte pasienter, helt tilbake til den første transplantasjonen i 1983. Her på Tynset så er vi 50 personer som jobber med å utvikle et digitalt helsearkiv. Og hvert år så vil vi digitalisere 36 millioner journalsider. Norge er det første landet i verden som digitaliserer sine sykehusarkiv og gjør det tilgjengelig for forskere. Data kan være flyktig og fort gå tapt hvis vi ikke tenker nøye gjennom hvordan vi lagrer og tar vare på dem. Våre helsedata skal være tilgjengelig for forskere også om 500 år. Når nye pandemier eller epidemier rammer oss, skal forskere kunne sammenligne med den gangen koronapandemien traff oss i år 2020. Vi jobber hardt hver dag for å gi pasientjournalene evig liv i forskningens tjeneste.